Skal gjøre her i dag, det at vi skal prøve å gjenskape litt noe av den gamle kulturen som brukt på 80-90 år siden. Kanskje ikke så mye på Vegårshei, noen plasser selvfølgelig, men i hvert fall veldig mye på Østland og bortover der. Det vi skal vise, det er blant annet dette med hestevandring, og prøve å få dette spektakulært på seg rett ut i gang. Få treska noen på køen i hvert fall, så det får se hvordan det fungerte. Det skal vi gjøre, og så skal vi slå litt med sliven. Og så skal vi bruke håndtreske, som var veldig vanlig rundt forbi på gårdene her. For det var jo egentlig småbrukernes og de småprodusentenes måte å få treska køen på. Bare så det er sagt, det ble ulike måter, kornet ble skåret på ulike måter. Det som var vanlig, det var det at man fra gammelt av, så hadde man en kornsigg. Og da gikk man og skar kornet og lagde kornbånd som man satt opp og tørka. Dette har havna i Levås, så vi var nede på gåsken og fikk noe korn av Halvor Torp. Og det er seksrads bygg, tror jeg. Ja, det er det. Og han brukte sigd og viste oss hvordan vi skulle sette sånn kornbånd. Men du er med!